Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så er det på en måte ikke noe sånn livlig og sprudlende juhu-video, fordi at vi skal ha en storytime om noe som er ganske seriøst, og om noe som er vanskelig for mange å høre, kanskje, og kanskje vanskelig for mange å snakke om også. Fordi jeg var nemlig vitne til et selvmord når jeg var på språkreise i USA. Så hvordan det her storytimen kommer til å på en måte foreløpe, er at jeg kommer ikke til å gå inn i detaljer. Jeg kommer ikke til å liksom si hvordan den personen så ut, om det var blod og bla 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 bla. Så det kommer jeg på en måte ikke til å gå inn på. Jeg kommer ikke til å gå inn på sånne grafiske detaljer, fordi jeg tenker at det har ikke dere noe behov for å høre uansett. Men jeg skal også snakke litt om på en måte hvordan jeg taklet traume, og hvordan jeg liksom har hatt det ettertid, og hvordan det kan påvirke andre ettertid, og bla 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 bla, masse greier, ikke sant? Yes, i dag så skal vi ha en storytime da, om den gangen jeg var vitne til et selvmord i USA. Så kjører vi vel bare i gang da. Ok, så som det hele foregikk, da var på en måte at jeg var jo på språkreise, jeg hadde reist til USA, og vi var på sånn der dagstur-trip. Whatever, til San Diego. Dere kan jo se alt i vloggen på en måte, men jeg har på en måte ikke nevnt noe om det selvmordet i vloggen, fordi altså jeg la ut de vloggene automatisk når jeg var der, og da var det på en måte ikke naturlig for meg å prate om, men nå altså på en måte i ettertid da, så synes jeg på en måte det er, eller jeg har på en måte kommet litt over det, eller ikke over det da, men jeg synes på en måte det er greit å snakke om, skjønner du? Ja. Det som skjedde var at vi var på et kjøpsenter, og det kjøpsenteret var sånn ute kjøpsenter, så det var på en måte mange etasjer, og man gikk på en måte ute, men butikkene var inne. Det er litt vanskelig å forklare, men det er sånn, det er flere etasjer, og så er det på en måte sånn, ja, du kan på en måte se som rett ned da, til bakken om du vil det på en måte. I hvert fall, så hadde vi på en måte vært der hele dagen, og så tror jeg det var sånn kvarter eller fem minutter til vi skulle møte. Og så hele språkreisegruppa skulle møte da. Da hadde jeg nettopp vært inn på Levi's, husker jeg, og jeg hadde kjøpt meg en olajakke. Det som skjedde var at jeg ser på en måte bare en person ligge der, eller var på en måte rett ved siden av meg, på en måte. Uten at jeg skal gå inn i detaljer, så trodde jo jeg først at det var noen som bare hadde falt av sykkelen sin, fordi at det var rett ved siden av et sykkelstativ, og da tenkte jeg sånn, oi shit, her er noen falt av sykkelen. Men så skjønte jeg jo det etter hvert at på en måte det var jo ikke det som hadde skjedd, og da ble jeg på en måte helt i sjokk, eller jeg ble på en måte ikke helt i sjokk heller, for jeg stivna ikke, men jeg sto på en måte litt sånn, oi, fuck liksom, what the hell is going on? Og så kommer det liksom en sånn sikkerhetsvakt, og lederen vår kommer og drar oss unna, og ja, det var mye, mye, mye styr. Og så gikk vi på en måte rundt en sånn greie, langt, for å på en måte unngå å gå liksom rett ved siden av. Og så var det på en måte sånn drug addict, som klikket helt, av en eller annen grunn. Og jeg skjønte ikke helt hvorfor, fordi vi ble på en måte dratt unna hun også, men ja, det var en drug addict som klikket helt og bare, what the fuck is going on, og han liksom ble helt der da. Jeg synes jo på en måte det var ille nok i seg selv å se på en måte et dødt menneske på den måten der, men så synes jeg ikke det var ikke det som var verst egentlig. Det verste var å vite at den personen som gjorde det her faktisk gikk så langt som at han ville ta livet sitt da. Det er skikkelig, skikkelig, skikkelig trist å tenke på, og det er på en måte, det er så forferdelig, og det er sånn, det jeg tenkte på hvertfall var på en måte, herregud, hvorfor kunne ikke jeg på en måte stått øverst der sammen med han før det skjedde, og heller på en måte kunne redde han da, i stedet for at jeg sto nede på bakken når det skjedde, skjønner du? Etterpå da, så ble jo vi satt inn i bussen, og det var mye frem og tilbake. Hva skulle vi gjøre? Skulle vi dra hjem? Fordi altså, vi var jo på en sånn tour i San Francisco, så vi hadde jo på en måte flere attractions igjen da. Etter dette kjøpesenteret skulle liksom flere steder. Så lederne da bestemte seg for å dra videre da på disse attractionene, selv om alle vi elevene, vi ville jo dra hjem. Allikevel så var det på en måte greit, føler jeg, fordi da fikk man på en måte noe annet å tenke på. Men jeg synes at vi kunne på en måte ha brukt litt tid på å snakke om det som skjedde, fordi at det ble ikke så mye snakket om av lederne for eksempel, så det synes jeg kanskje vi burde ha gjort, fordi at på en måte det er jo en opplevelse, og man er jo veldig
sjokka, men det er på en måte, nei, det går nok inn på veldig mange. Så sitter jeg på en måte på bussen, og så sitter jeg i et vindu alene. Eller jeg sitter på et sete alene, og så ser jeg på en måte ut av vinduet, og så bare tenker jeg, herregud, akkurat, hva var det jeg akkurat så, liksom? Og så synes jeg det var helt, helt forferdelig når jeg begynte å tenke på det, og begynte liksom å, alt bare bygde seg opp i hodet mitt, og jeg begynte liksom, jeg kjente at jeg begynte på en måte å få et panikkanfall, og så begynte på en måte tårene å renne og alt sånt der, og så heldigvis da, så kom det en sånn spanjol faktisk, og spurte om det gikk bra og sånn da. Da gikk det på en måte litt bedre, og så snakket jeg jo med alle mine venner, norske venner også, på turen, men det var på en måte en veldig rar busstur, fordi det var nesten ingen som sa noen ting. Alle på en måte satt og gråt, men det var ingen som sa noen ting nesten. Når vi kommer videre på en måte til neste attraksjon da, så ser jeg på en måte at det er sånn, det er Tivoli. Og Vesterånda og alt, og ski og hoi og hiv og hoi, ikke sant? De tar oss med på Tivoli, hvor du liksom skal ha det gøy og på en måte kose deg skikkelig da, når du på en måte nettopp har opplevd en så traumatisk hendelse. Jeg ble irritert der og da, men nå, i ettertid, så tenker jeg på en måte at det kan være fint, fordi at da får man noe annet å tenke på, og da kan man gjøre noe annet. Men for meg så var det på en måte det å komme opp i høyde, ta en sirkel som gikk opp i høyden, i ettertid av å ha sett en som nettopp har hoppet fra en høyde, skjønner du, så var ikke det, det var ikke mitt største ønske da, for å si det sånn. Og det husker at jeg og Caroline, som jeg har på Storakreise med, som for øvrig også var besøkt i Bergen på den vloggen, ja, som dere sikkert kanskje har sett. Det var i hvert fall veldig sent i Norge, ellers var det veldig tidlig, jeg husker ikke, men så ringte jeg i hvert fall søstren min da, og så ringte jeg mamma etter det. Og så tror jeg ringte pappa også. Og så snakket jeg med søstren min, og hun studerer psykologi. Og hun fortalte meg at på en måte, ikke legg deg til å sove med en gang, fordi at da blir det bare 100 ganger verre. For da var et eller annet med at kroppen prosesserer, eller whatever, jeg husker ikke hva det var, men i hvert fall. Så fulgte jeg hennes råd, og jeg snakket med veldig mange om det før jeg la meg. Fikk på en måte ut av systemet, og så la jeg meg, og neste dag så var det på en måte, det var jo fortsatt der, og jeg var sånn, når mamma ringte meg og sånn, så var det sånn, vil du prate og sånn, så var jeg sånn, nei. Og så når jeg kom hjem fra språkreise, som måtte være sånn en uke etterpå, eller en og en halv uke etterpå, så var det, så spurte liksom mamma, ja, vil du prate om det? Jeg var sånn, nei, jeg skal ikke prate om det her. Så jeg var veldig sånn in denial. Jeg ville ikke snakke med mamma, jeg ville ikke snakke med pappa, jeg ville ikke snakke med søstra mi, ingenting. Fordi at jeg var på en måte, fordi at jeg rett og slett bare ikke klarte å snakke om det, fordi jo akkurat når det skjedde, så var jeg veldig sånn, åh, da ringte jeg dem, hei, nå er det og det skjedde, og pratet med dem, og alt mulig. Men på en måte, i ettertid var jeg veldig sånn, veldig in denial. Jeg var sånn, det her skal jeg ikke prate om, og jeg synes det var et skikkelig vanskelig tema. Det tror nok det hadde vært lurere for meg å snakke om det da. Fordi i ettertid så nedbryter man det, eller bare gjemmer det bak i huet. Du bare, det her tenker jeg ikke på lenger, og så en dag så bare puff, kommer det opp igjen liksom. Så uansett da, om du har opplevd et sånn type traume, eller om du har opplevd et annet type traume, så er det lurt å snakke med noen om det der og da. Men i hvert fall da, så er det ikke lurt å ikke snakke om det i hele tatt. Det er i hvert fall ikke lurt, fordi at da går det gærlig. Fordi at da til slutt bobler det over, og det alle trenger å snakke om hvis man har opplevd en traumatisk hendelse. Men altså, ja, det var en veldig spesiell opplevelse. Det var en veldig, veldig rar opplevelse. Altså, jeg synes på en måte ikke det var verst å se en død person, fordi det har man på en måte sett på film, og man vet at en død person er en død person på en måte. Det verste for meg var bare å vite hvordan den personen liksom kom dit, og at den til slutt endte med på en måte vil si, nei, nå orker jeg ikke mer, nå vil jeg dø. Og vi leste jo faktisk om det i avisa også. Ja, så jeg kan jo sette inn bilder av artikkelen her og her, for eksempel. Så dere kan jo på en måte lese hva som skjedde der også. Ja, der har dere vært for min historie. Men jeg har det kjempebra nå, og dere er faktisk skikkelig, skikkelig søte, som hele tiden spør meg sånn på Snapchat, sånn, går det bra? Har du det fint? Altså, jeg har den beste Snap-skoden, og den beste Snap-famen. Og om du ikke har addet meg på Snapchat, så gjør det nå. Her er Snap-koden min. Og så må du også huske å adde meg på Instagram. Der er Instagram-koden min, holdt jeg på å si. Der er Instagramen min. Og på Snapchat så poster jeg ting daglig, og da kan du bare følge med liksom litt på livet mitt. Og på Instagram er jeg faktisk ganske aktiv. Jeg tror jeg legger opp bilder annen dag eller noe. Om dere ikke har fått det med dere, så er det også meetup på Marienlyst i Oslo den 14. april, Gullsnutten. Jeg kommer til å linke
det eventet under her. Jeg kommer også til å linke de vloggene fra USA under her. I hvert fall så var det det jeg hadde for denne videoen her. Om du likte den så må du gjerne gi den en tommel opp. Og gjerne også abonner på kanalen min, så blir jeg veldig, veldig glad. Jeg vet at dette var litt sånn seriøs video, men jeg føler at det trengs innimellom. Men det er veldig mange av dere som har spurt om storytime, så da tenkte jeg bare ta på en måte. Jeg har ikke så veldig mange stories å fortelle, så da bare forteller jeg det. Tusen hjertelig takk for at du så på. You guys are the best. Goodbye. Ha det!